Já que torna branco. Nei, sin nollar nå, Jack. Jeg har ikke fått Donkey Kong King of Swing på Game Boy Advance-posen din, og jeg litt sånn semi-bummed. Jeg har lyst til å... Hvor bestilte du fra? Ebay. Hva var det? Og liksom Rasmus driver og diskuterer med seg selv noe sånn... Ganske sånn, ja faen, bra. Du sitter bare sånn da... NØØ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 Ø
match, liksom. Det er bra en tredje person som bare merker all den dumskapen som skjer her nå. For jeg hadde, liksom, jeg hadde bare sluttet å synge og bare hørt på det her seriøst, liksom, men Odin påpekte at det satt sånn dritlig mens du snakket. For jeg hørte det du sa, men jeg bare glemte å slutte. Jeg tror egentlig det er derfor. Jeg synes det er ganske fun å ha fått med EMT og... Ja, du legger merke til. For jeg driver liksom å game helt alene. Du driver å prate om noe helt alene. Så hører jeg bare meg. Du, så bare, så, du ligger liksom bare in the void og bare... Jeg husker ikke hva jeg gjorde eller. Nei, du gjorde ingenting. Du bare sa jeg helt stille, Rasmus, du har pratet til seg selv på gamen. Du var sånn, altså. Se sangen der. Jeg var sangen der på sånn dritstig måte. Velkommen til Twinstick Gamers. Her skjer det ting. Hallo. Og så begynte den ikke å ta opp. Faen. Sånn, der er rekord. Jesus Christ. Sånn, nå er vi på G her, og... Velkommen til episode 5 av Vindlandene. Ja, så er vi episode 5, ja. Det er blæs på lange. Blæs lik på lange. Skal jeg bare sette i gang? Odin kan bare sette i gang. Odin driver og snurrer rundt. Odin er det snurring guy. Snørgutt. Snørkvalpen fra Trondheim. Men var det her vi var sist gang det kanskje, ja. Jeg har ikke peiling på hvor vi var. Nei, fordi det må vi kanskje si fra om. Fordi vi startet tilbake på checkpointen helt i starten av levelen. Så ja. Nå måtte jeg ha rotet meg hit, og så vet ikke vi helt, altså. Jeg tror vi var sånn passe her. Sånn passe. Det går seg fint, så folk bryr seg ikke sånn. Jeg vil fjerne dere opptak fra skjermen foran oss, Peter. Det var distraherende for oss. Ja. Yeah. Sånn, der er delay. Mm. Dette kan det fint på være noe nedi. Det kan du godt skyte på treet, og så grapple nedover. Eller hva det heter. Eller der, kanskje? Ja, hvis du... Ja, det går sikkert på. Oi! Så må du skyte på runding, var ikke det? Så må du nedover. Ja. Jep, så må du bare prøve å hoppe i. Jeg må prøve å liksom swinge meg litt sånn. Du er flinkere enn meg i det der, så du får bare hopp på det beste, jeg guess. Du kilet litt i tassen. Ja, du gjorde det, ja. Det var en lille mann som sa hei. Ah, sa han. Hatt når det skjer. Ja, når lille mann bare... Oi, shit. Det er så store forklaringsproblem ut blant folk. Men jeg vil jo dit. Går det ikke å si det? Ja, vi hadde et scenario i sted. Jeg vet ikke om du kommer til å bruke det i før videoen her. Begynner på det, men... der jeg og Petter driver og prater om noe weird. Eller jeg driver og prater om et eller annet litt sånn monologaktig. Og Petter driver på å gjøre noe super weird, og så... Noe sånt, ja. Og så, når vi på en måte er ferdige med det, så er det ingen av oss som egentlig har innsett hvor fucking rart det var. Og det funker jo på en måte sånn... videomessig, når vi legger opp det, så snakker det jo for seg selv, så klart. Så, yeah. Sånn, hvis man kikker på det ettertid, eller, ja, så funker det. Yeah. Men for oss, så kan det hende at vi går glipp av mye weird ting. Ja, vi er bare vant med at vi gjør litt rare ting sammen, ja, så vi bare overser det litt, og så kommer Odin og bare påpeker hvor rart det er. Og da går vi liksom litt ut av oss selv og bare ser det fra utsiden hvor rart det faktisk var. Ja, ja, det er mange ganger. Det var veldig bra. Mm. Jeg digger sånn... Så det der type... Ja. Oi, sånn! Hvor skal du komme deg tilbake? Der er en busk. Men jeg har jo lyst til å liksom være YOLO. Du vil YOLO litt? Ja, men da YOLO du da. Du kan jo late som du er Spider-Shink. Jeg tenker mer som MacGyver eller noe sånt der. Spider-Shink! Jeg tror vi snakket om det tidligere i episode 3. Jeg tror det, men ja, it comes back to me. Mm. The Shink Returns. Shink Returns, ja. Jeg navnet jo Odin for skinkemannen i chatten vår. Ja, og du heter Lord Ballefisu.
takk for den, gutta. Du skylder Odin. Og så tok det sånn... I overkant av 24 timer så fant du ut at du måtte ha endret noe av du var, så ble det Petter Pus. Med hjerte. Ja, så når jeg så at du endret det sånn dagen etter, så tenkte jeg bare sånn, ah, nå var han ferdig å tenke seg om. Men altså... På, jeg håpte jo på at en av dere skulle gi meg et sånt funnet navn, og så måtte jeg gjøre det selv. Jeg hadde planer om det, men så... Ja, det er litt dritt. Ja, det var liksom Odin navnet av deg. Jeg navnet av Odin, så jeg tenkte liksom, da kan Rasmus navnet gi meg, men så måtte jeg jo finne på det. Men det er kanskje like greit, siden det har kommet til å blitt det. Siden la meg så gikk... Dette er et sånt pågående mysterium som jeg fremdeles ikke har funnet ut av. Men sånn... På telefonen min så er du lagret som Petter Pus hjerte. Og med flere. Det er noe han har gjort selv, sikkert. Ja. Jeg har ikke gjort det selv, nei. Nei, for det er det jeg lurer litt på, fordi at når jeg skriver det, så skriver jeg med en U, så hvis det er med flere U, så er jeg faktisk ganske sikker på at det faktisk ikke er. Og da lurer jeg på hvem det da er. Ja, som du lagret to ganger, en annen plass som Petter Pus. Ja, det er nok det. Men da den med flere U av den er jeg litt usikker på, faktisk. For jeg skriver jo med en U for å være konsistent. For å være en konsulent? Konsulent, ja. Pusekonsulent. Like how to be a puss. All the puss. Ja. All that puss. No, man. Skritt 1. Bruk balsam, både i hår og skjegg. Ja. Skjegg. Balsam i skjegget. Ja. Har du ikke prøvd det? Jo. Det er jo mykt og digg og fluffy. Da får du sånn der koseskjell. Jeg mistenker faktisk at det er hun som sendte meg en snap her. Mm. For en snap. Det er Tonje som... Er det Tonje? Ja! Det her lignet ikke på Tonje i hele tatt. Ja, hun er... Ja. Mastered the art of å være stygg på snaps, ass. Hun spurte jo meg om råd. Det kan være fælt å si, men... hun sender faen meg de styggeste snapsene. Det er helt beyond hvordan det ikke er med. Hun spurte meg litt før jul om råd til videoredigering. Ja, ja, stemmer. Hadde du som... Probably jeg som sendte det til deg, ja. Ja. Og ville ha tippet det. Ja. Jeg så... anbefalte jo dere... Vigiped, og så bare... Do that shit, og så gjorde jeg det, og så bare... Ja, det funket, det er det jeg trengte til, takk. Mm. Det var ikke noe mer enn det, det var bare det jeg skulle si. Er det noen som vet om det er noe her? Nei, jeg har ikke peiling på noe. Jeg bare tar en lukke igjen. Opptaket. Likevel, ja, ok. Så jeg gjør sånn. Samme. Da ser vi jo litt på delay etter det Odin skjer, men... Ja, altså, jeg synes det var litt weird å ha det. Altså, nå sitter jo jeg på helt andre siden av rommet enn den TV-en der videoopptaket vises, da. Nei, enn der faktisk livestreamen fra PlayStation vises. Ja. Så foran oss så har vi prosjektorlærrette med, ja, delay-video. Men det er like greit å se på det som ikke nå. Vi kan ha det der. Ja, det, greit, ja, det var liksom veldig rart her å sitte og lage display-kanal uten å se på noen gameplay, merker jeg. Ja. Men, da, velkommen til min og Odins verden når vi tar opp Splodden. Yeah. Like rart hver gang, for vi ser jo på fysiske hefter. Ja. Yeah. Eventuelt hverandre, eller ser på de rare bevegelsene som du gjør med hodet ditt. Men selv der føler jeg faktisk at det kjennes weird ut for min del, siden der vet jeg det at vi tar det ikke opp. Det er bare, vi bare satser på at det havner på YouTube, så vi kan laste det senere. Ja, altså, ja, sånn er det, ja, stemmer. Men her var det rart. Ja. Vi må recorde fra livestreamen på YouTube, det er merkelig. Åh, jeg klødde på hodet igjen. Klødde på hodet, ja. Åh, det er litt sånn. Det liker like å klø litt sånn foran på panna her, det er helt tett med sånn... Ja, det er der det klø, liksom. Altid? Rett eller på nesen? Ja. Ja, nesen er ikke så problematisk, men liksom sånn øyekroken da. Ja. Men ja, det var... Jodin! Ja. Der... Nei, jo. Jeg kom derifra. Ja, men det er fordi du skal derfra. Du skal opp til venstre nå. Ja, hva må du mente med? Ja, det er dit jeg skal nå, ja. Ja. Ja, fordi jeg... Her, hvor? Kikk opp til høyre. Kikk opp nå. Ja, ja, jeg vet det er dit. Ja, så jeg skal her. Men den her stod litt som stand-alone, så jeg tenkte at den her må jo være en sånn der knirkebrikke. Men det var ikke noe knirkebrikke der. Det var ikke noe knirkebrikke her. Hashtag den følelsen! Åh. Oh. Your face when? No knirkebrikke, sier jeg bare. Åh, ja. Oh, wow, so weird. Geir, feel free til å finne et dumt bilde. Jeg har... jeg mistenker jeg kanskje har gjort det før en gang på kanalen, men
just in case jeg ikke har det, så lurer jeg på om jeg skal gjøre om resten av episoden her til storytime. Bare gjør det, jeg fant på en ting jeg må gjøre akkurat nå, så du kan bare... Ja, siden jeg fant en oppgave jeg hadde skrevet i norsk på andre videregående. Hva storytime? Ja, jeg skal snette meg ned her og lese opp sagaen om Ole. Bare spill du, Odin, det her går fint. Hovedmål skoleskriving, 23. september 2009. Og jeg må bare etablere baselinen her og forklare hva greia var. På andre videregående så var det jo mye fokus på norrøn sagaskriving og sånn. Ja, ja, ja. Og sånne ting som på en måte er så... I ytterkant av spektret, som du får det. Jeg synes det er så... Jesus Christ, og sånn sakprosa, kåseri, essay, og... Sånn type ting er greit. Kjedelig, men greit. Du skjønner hvorfor du lærer om det. Men å ha en skoleskrivedag der du skal skrive... Saga, og passe på å få med sjangertrekk for en saga. Come on, liksom. Det er rart, ja. Og da ble jeg i sånn samfunnskritisk humør. Og det burde jeg jo absolutt ikke blitt, da. Jeg kan jo spoile allerede nå at ja, karakteren ikke ble direkte bra, da. Åja. På prøve på den der, liksom. Ja. Læreren satt ikke så veldig stor pris på det der. Men jeg leste den i går, jeg satt pris på den. Men det var en vanlig norsk time, så jeg hadde samme oppgave. Nei, sikkert ikke. Det er videregående, altså, så vi hadde... Åja, videregående, ja. Jeg tenkte ungdomsskole, sorry. Videregående, ja. Da kan du... Ja, det er faktisk 2009, så lenge siden, ja. Ja, stemmer. Crazy, det... crazy. Når jeg hører årstall, så... Ja, ja, vi er i 2010 nå, liksom. Det bør jeg glemme. Jeg har ikke fått med til... Dette er ikke 8 år siden, liksom. Det er 8 år siden. Det er 8 år siden? Det er 11 år siden Wii kom med Twilight Princess. Oi, sjekke her! Det er 20 år siden Titanic kom på kino. Kanskje, Robin? Du ser her at det flyter etter her. Ja, det var... Floating Tree! Ja, du spiller her så pent. Fuck, spiller! Ok, jeg må bare sette i gang. Bare storytime, Rasmus. Den er litt over 2 siden. Ja. Ok, sagaen om Ole. Ole, sønn av Ufruk, sønn av Torgrim, sønn av Beate, datter av Felix, sønn av Mick Jagger, var en fyr med aner fra fjernt og nært og rart. Ingen ville gjettet hvor Ole kom fra, ikke engang han selv visste det. Han bodde i Trondheim i Norge. Han ble født ved det hvite hus uten at noen var klar over det, inkludert han selv, men dette vedgår ikke sagaen lenger. Hans far Ufruk forsvant sporløst 11. september 2001 uten at Ole syntes det var det minste mistenkelig. Ole hadde lite til overs for sin tipp-tipp-tipp-oldefars musikk, men hverken Mick Jagger eller musikken hans vedgår denne sagaen. Ole var kraftig bygd og glad i mat, men dette vedgår ikke sagaen. Kenguruer bærer ungen sin i en pung på magen helt til ungen blir for stor, men dette vedgår heller ikke sagaen. Ole var en dum gutt. Han kunne ingenting. Han var ubrukelig. Synd, men sant, ble det folk å si. Så dere der vedgår ikke saga, men et stikk på det at alle faktisk saga har sånn Dette vedgår ikke saga. Ja, men så ikke skriv det da! Det er så jævlig typisk. Ja, jeg er helt enig med det. Jeg er med så langt. Så let's keep going. Ja. Nå begynner jeg. Det blir weird. En dag lå Ole og sov. En drøm begynte å ta form i hodet hans. Det var hans far som snakket til ham fra livet etter døden. Min sønn, det er et kall vi i familien har, enten om vi vil eller ikke, enten om vi er klar over det eller ikke, men på en eller annen måte kommer vi til å gjennomføre terrorreaksjoner. Din tid vil komme, sa Ufuk, og så våknet Ole. Han forsto ingenting, men skjønte at han måtte gå ut i parken og urinere. I parken møtte Ole en uteligger. Ole hadde misforstått et og annet, og gikk bort til uteliggeren og spurte om penger til lunsj. Da uteliggeren sa at han ikke hadde noen penger, ble Ole sint og skjønte et kvad klemme på. good times. Nå kommer det et kvad, ja. Og en kommentar fra læreren som ville lese kvadet først. Sulten kom jeg her, uten klær du ligger der. Når jeg min lommebok vrenger, er det ingen penger lenger. Jeg vil ha penger, sier jeg. Nei, sier du. Gå din vei. Fy faen, nå ble jeg vred. Håper du dør i et jordskred. Nydelig. Fantastisk. Hva var kommentaren? I norrøn tid brukte man ikke enderim. Yes. Så jævlig bra. Det var sweet, da. Ja, så
Ole gikk fra den nakne uteliggeren som lå og gråt og var rimelig fornøyd med seg selv. Ole var sulten og sint og gikk gjennom smuget for å komme til en pizzarestaurant der han pleide å stjele rester. Så plutselig kom det en tyv fram og truet. «Gi meg penger», sa tyven. «Nei», sa Ole og slo ham i hodet. «Au», sa tyven og døde. Ole gikk videre og kom til pizzarestaurangen. Mens Ole sto på knær og åt pizzarester fra søppelkassen bak pizzarestaurangen, kom eieren av butikken, Vito Castell, ut og så på ham. Vito Castell? sånn jævlig merkelig, sånn spesifikt navn. Whatever. Ja. Vito Castell, altså. Ja. Vito Castells pizzeria, samme. Ja. «Hei, du der, vil du ha jobb?» spurte han. Ole tenkte seg om i 10 minutter. Eieren av pizzarestaurangen hadde ventet mens Oles trege hjerne funderte på om det var en god idé. Og da han fant ut at han skulle takke nei, sa han feil og takket ja. Yes. Oles jobb var å prøve å smake pizzaer, og han hadde lange arbeidsdager og god lønn. Hvorfor skulle han si nei til det? Ja, han var jo dum og ubrukelig. Jo, true, sant. Folk pleide jo å si synd, men sant. Ja, det skjer dem. Jeg glemte av det. Så, livet til Ole hadde blitt totalt forandret. Hver dag måtte han kjempe seg gjennom lange rekker pizza og si hvordan det smakte. Det var et tungt liv, men det var et godt liv. Ole ble meget overvektig, og han likte å legge på seg både på jobb og på hobbybasis. En dag da Ole skulle hjem fra jobb, møtte han den dumme uteliggeren som ikke ville gi ham penger. Ole bestemte seg for å tilgi uteliggeren, for at han ikke ga ham penger den gangen for lenge, lenge siden, og sa noe som ingen noensinne har glemt. «Du skal få pizza!» Og uteliggeren fikk pizza. Det var også en sånn sjangertrekk som måtte checkboxen. Ja, jeg skjønner. Så Ole levde et godt liv som pizzaprøvesmaker, uten at han hadde gjort så mye for å fortjene dette. Helt til en dag da han kom på jobb og var veldig sulten. Han åt så mye pizza den dagen, at når han fordøyde den siste pizzabiten, eksploderte han. Oi. Det fløt ekkel masse over hele restauranten, og mange av de ansatte og alle kundene druknet. Ole vil for all evighet huske som feitingen som sprengtes og druknet alle gjestene på Castells Pizza. Dette var slutten på sagan om Ole. Kilder. Tema, norsk språk og litteratur. Bente Kolberg Jansson, Christian E. Kristoffersen, Janne Krog og Per Arne Mikkelsen. Side 72-79, samlaget. Ja. Jeg lest kommentaren læreren skrev under der. Ja, her kommer den. Dette er bare tull. Hva er det du egentlig vil formidle? At du hater tykke mennesker? Våkn opp og få noe innhold i tankerekkene dine. Karakter 1. Wow! Jeg synes ikke det der fortjent karakter 1, altså. Jeg synes det der var sykt nice. Det er jo legit bra, altså. Det der er jo humor, da, med andre ord. Hun manglet veldig humor, jo. Det der var jo litt shit. Det er jo... Altså, sånn kritisk, som et sånn kritisk blikk på hvorfor i helsike skal jeg gjøre det her? Ja vel, da skriver jeg det sånn. Så er det jo veldig bra. Jeg synes det er bra, ja. Og som en saga så har den jo objektive touchinger inn på ting som skal være med, så sånn sett så er det jo også bra nok. Ikke bra, men bra nok. Så det er vel heller det at bare sånn, wow, her er det en som ikke tar det her seriøst, så da skal den få stryk. Ja, og det synes jeg er et dårlig grunnlag å gjøre styr på. Ja, jeg ser det. Men, ja, likevel, det er samme det da. Jeg synes i alle fall det er jævlig artig i ettertid at jeg fikk stryk på noe. Ja, nei, hva synes dere? Jo, kjempebra. Råbra. Jeg synes det var veldig... Til tross for at jeg ikke synes du skulle fått en på den der, så synes jeg at den kommentaren hennes på slutten på en måte fyller ut historien, den gjør den bedre, synes jeg. Ja. Sånn retrospekt, ja. Ja, retrospekt, så synes jeg kommentaren bare var fin på slutten. Men Rasmus, store kunstnere blir alltid ikke anerkjent for etter sin død, så... Du må vente, du har... Jeg blir hit, liksom, om 100 år, eller? Barnebarna dine kan få utbytte av historien der, liksom. Yes. Jeg kjente han nytt godt, han, ja. Ja, men nå er episoden ferdig. Greit. Og sagaen ferdig. Sagaen om Twin Stick Gamers, som leser opp sagaen om Ole, er da endt. Men sagaen om Twin Stick Gamers, som gjør noe annet enn leser på sagaen til Ole, fortsetter i neste episode. Ja, det gjør han nok. Nå begynner jeg å bli likere, vet du. Jeg blir likere nå. Åh, det går likere nå. Oi, der er huset her. Odin, han har vært i går, men drit. Ganske hardt i det. Åh, det er jo likevel noe når Petter slipper å spille og sette seg ned i sofaen. Du, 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 du,